Hei, hjertelig velkommen til en ny video av Optima, som nettopp er en rekorder. Hvor er mamma? Og se her. Amerika! NRK-bil. Har du aldri sett en NRK-bil før? Hvor? Hvis jeg ser noen fra NRK her, så skal jeg... Jeg har aldri sett en NRK-bil. Jeg tror vi er i Oslo nå. Skal NRK bade? Jeg tror Victor skal bade litt.
Jakob, har du lyst på en sånn sykkel? Og så må mamma og pappa kjøre deg. Ja. 7 minutter. Jeg vet hvor mange venner jeg har som er youtuber. 3. Isak Josefog. Nei, Josef. Da er jeg. Isak og Alexander og Simon og har en YouTube-kanal, ja, og hva heter han? Han til? Nikolai. Den er gamle. Og du kan stille med Salva nå da. Sånn, og så det står her borte. Det står her borte. Det står her borte. Han har 100. Vi kunne ha sittet inn der. Hva vil si litt? Få skoene her! Hæ? Jeg tar skoene der. Vi tar den på den før siste. Skal vi ta den på den siste? Ja. Vet du hvordan det går rett? Oh my god! Emine er helt oppe. Tar du denne? Jeg tar denne. Den er veldig. Jeg tar denne. Ta trusene mine. Har du bare fått på deg? Nei. Er det ikke det? Nei, fått buksen. Mm-hmm.
It's going to be in the top top. It's good to bother you. Håper du likte videoen. Abonner.